Boys. Morn, morn. Velkommen tilbake til Simulatorgutta, og i dag så er det Sea of Thieves som står på lista. Vi har tatt på oss del missions fra Merchant Alliance, for i dag så blir det litt sånn grind day, fordi... Ok, ja, skal jeg bare ta litt avstand, ja. Ja, ta avstand, folkens, ta avstand. Korona er i sirkulasjon, så... Jeg satt brus i halsen, det var det for. Satt brus i halsen? Ja. Ja, ok, det er kjempegodt jobba, Martin. Ok, så vi har tatt på noe Merchant Alliance, så vi skal litt frem og tilbake på tur. Og forhåpentligvis så møter vi på noen skip som vi kan ta ned kanskje for litt god. Og så er det en sånn liten oppdatering da, en gøy innhold som kan komme. Ja, vi har fått det skipet, der, det seilet der. Nei, det er ikke det jeg snakker om. Hm? Er det noe annet? Ja, nå har begge to VR-etet, så det kan godt bli VR. Så det kommer til å komme litt Pavlov. Yes. Er CSGO på en måte. Ja, CSGO i VR. Så dere får bare glede dere. Vi vil ha gullskip. Det er dagens mål. Jeg har vel 21.000, ikke det? Ja, jeg har 23 eller noe. Ja. Så da blir det... Vi trenger mye mer. Så det skal bli gullskip på guttene. Vi skal bli gullguttene. Simulator gullgutta. Det skal bli Gold Order. Så etter hvert, når vi får pimpe opp det skipet her, og vi har fått en del cash og bra greier, så skal vi ta han der i flammehutrynet. Ja, pokker han Flameheart skal vi ta. Ja, flammetrynet. Flammetrynet. Det er det vi kaller han. Ja, det skal være navnet på den videoen når vi skal slåss mot han. Gutta møter flammetrynet. Jeg har en følelse av å se på han, så bare får jeg en følelse av at han har sånn skikkelig sånn etter 100 temperament. Typ. Mm-hmm. Han har sikkert den der karakteren fra Vajana, den der flammemonstret. Fra Vajana? Jeg har ikke sett den filmen i 2018, eller 2017, eller 2016, eller 2014, jeg vet ikke. Jeg husker de. Du har tellet ned sånn 1000 år nå. Jeg må se, det var 1945! Det var Vajana, men det var ikke noen grenser. Skal vi se, jeg setter opp piratflagget vårt på toppen av skuten. Ja. Ta det flagget som symboliserer vi vil drepe alle. Det er kjempesmart. Vi er på Merchant Alliance, vi skal frakte planter og klær, Martin. Ja, jeg vet. Ray, fikk du... Hva samlet du? Fra... Ja, hold avstand, folkens. Hold avstand, gå med maske, og... Uansett hvor kjipt det er å ikke... Vi er ved siden av hverandre. Ja, og uansett hvor kjipt det er å ikke kunne være hos kompisene dine, bare... Bare drit i den ene gangen, eller to, eller tre, du har lyst til det. Oi, Per, vi må skikkelig til styrebord. Ja, det må vi. Oi, sant. Ja, halleluja. Men hvis du er i kohort, så går det jo greit, sånn egentlig. Det er greit. Det er noe sånn systemer på det. Det kommer litt an på hvilken kommune du er i, og ja, hvilket land du er i. Oi, ja, ok, der falt jeg, ja. Ha det! Så, Høgbløg kommer kanskje opp igjen. Ja, det kan. Vi har nå skaffet ATV, som dere kan ha sett på... Nei, la du det ut på klikklokken vår? Nei. Nei, det gjorde du ikke. Men vi har kjøpt en ny ATV. Det er en TGB Blade. Veldig, veldig heftig ATV. Med brøyteskjær. Med brøyteskjær, og med vinsj, og med henger. Ja, vi begynte å kjøre litt bjørk, men hengeren vår røyk. Yes, den ga opp. En splint gav. Ja, splinten. En sånn liten splint. Ja. Ja. Som holdt en blass. Vi skal skaffe en ting av den da, så skal vi forhåpentligvis få laget en høgeflagg da. Yes. Yes, yes. Så der er Thor. Thor frem ut. Ta frem kakao og grog og... grog. Nå fikk jeg. Nei. Så. Har jeg noe i koppen? Jeg har noe i koppen. Det var cirka 5 år siden jeg fylte den, men ja. Så det blir nok en høgevløgg til en eller annen gang. Yes. Og Slovak, der, det er en serie, men det er ikke den serien vi kommer til å fokusere mest på, folkens. Nei, vi har tenkt å gjøre det om til en litt sånn streamer-serie, for når vi skal streame, så skal det være litt sånn der chatting. Vi prater med dere, Q&A, bare sånn. Eller prater med de som faktisk ser på, da. Men det kan hende kommer episoder fra det, men sånn av og til. Ja, men det kommer til å være streaming. Ja. Mer eller mindre bare streaming på den serveren. Ja, det så, kan hende at jeg er litt... Jeg hører det. Og så fikk jeg en melding fra han der Petter. Vi må rett nord!
Nord, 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 nord. Du vet han der Petter, han som du bor med i farming. Ja, å Gud. Ja, han. Jeg fikk jo en melding fra han. Mhm. Så han ba meg si det her til dere, folkens. Ikke bli... neste gang dere er i skogen, ikke treff en traktor. Nei, det er en litt sånn intern vits. For, ja. Martin insisterte på å treffe traktoren min. Hei, det er ikke jeg, det er jo Petter som traff traktoren din. Ja, sant det. Ja, det var Petter. Det var Petter. Det var Petter. Yes. Hvordan er han, Petter, da? Nei, han er en... minner meg litt om meg selv. Ja. Det er løgelig, men sinnssykt dum. Jeg har fått ta og komme på besøk en gang. Ja, hør det. Det er veldig trygt. Ok, jeg er nødt til å... kan jeg slutte å være full nå? Please? Jeg drakk 3 flasker. Jeg skal være pirat. Jeg må ha hjerneceller til å gjøre det her, hvertfall. Ja, men du har jo ikke det. Det var kjempebra time av parkering. Jeg klarer ikke... Jeg klarer ikke å komme meg opp og Per, du skal ta med varene! Ja, men jeg måtte prøve da, Martin! My god, Martin! Hvordan skal vi få klærne bort uten at de skal bli våte? Du parkerte sånn 40 km unna. Ja, Martin... Det kan godt hende. Vet du hva jeg kaller det? Hit and run! Og jeg fikk 1400! Å, døven. Døven, døven, døven. Damn, bra. Hva er det du gjør nå, da? Ikke krasj inn i brygga! Jeg fikk det, ja, ikke sant? Klærne blir i hvert fall ikke våte. Nei. Så lenge vi klarer å fikse båten kjapt nok, så. Det vil jeg gjøre. Ok. Jeg fikser båten. Hvor er det? Er det en dusken her? Det er ute på brygga. Hva er det du skal med luxurious cloth? Oi, 1400? Hæ? Hvor mye fikk du? Jeg vet ikke. Mye. Nok. Like mye som jeg har vært. Mer enn jeg har vært. Ok, sjekk hvor mye penger du fikk nå. Hvor mye fikk du nå? 1400. Ja, samme her. Ja, fordi du får mer og mer penger etter hvert, jo mer emersjon. Martin, hvorfor må du krasje skip hele tiden? Hei, jeg fikser nettopp det hullet. Ja, men det var... Ok, vi bytter talemne. Ikke bli som meg og Per hvis det skal spille Sea of Thieves. Nei, ikke bli som oss. Vi er liksom ikke sjørøvere, vi er liksom sånne der sjøsuppehuer. Men så seriøst, karakteren min klarer ikke å ta 3 groms en gang. For han blir helt på tuppa. Det er jo ikke noe bakke her! Mamma! Fjellet? Hva er det jeg skal tjene på det? Snu båten. Den går igjen. Hvorfor har du tatt den ankeret? Har jeg tatt den ankeret? Ja. Det var det. Jeg var fullt bevisst. 100% kalkulert. Har du noen gang vært kalkulert på ting? Veldig glemme, bare kalkulere. Så krasjer du igjen, Martin. Herregud, altså! Nå må vi sette grenser. Men jeg proposer en ny quest, ja. May jeg proposer en ny quest? Nei, jeg har gjort det. Åja, ok. Hvor må vi hente, og hvor må vi, hva må vi gjøre, og ha? Håper sløy til 20 her. Hva må vi gå til for den? Vi må til Golden Sand Outpost. From Golden Sand. Og det er forhåpentligvis... Hvorfor kan jeg ikke gå? Ok. Forhåpentligvis veldig nærmere. Det er borti her, ikke det? Oi, det er helt oppi der. Vi skal veldig nord. Veldig motsatt av den veien vi går her. Nesten. Ja, da syrer du oss veldig nord, da. Ja, jeg går veldig nord igjen. For jeg føler meg som en nordgutt. Og folkens, hvis dere legger merke til det, så går det litt tregt med videoer nå. Det kommer ikke så mange ut sånn, kanskje sånn en gang annen uke. Fordi det skjer veldig mye akkurat nå. Ja, og så er vi litt late. Hæ? Jeg er litt late. Og vi har liv å leve, vet du. Vi har ting å gjøre. Vi kan ikke kun fokusere på... Jobber å gjøre. Ja, vi kan ikke kun fokusere spise. På det her. Senger å sove på. YouTuber liksom, de har jo det her som jobb. Vi har mye annet ved siden av. Ja,
akkurat, vi har veldig mye. Vi sover liksom ikke på YouTube Headquarters. Jeg husker rull ikke jeg som tilfeldigvis har tilgang til, eller eier en webbusiness og lager YouTube-videoer av ekstremt lav kvalitet. Men det skal komme ut en TikTok med Atevenn hvis dere har lyst til å se. Oi, der er jo flammetrynet! Hallo! Åh, nå er han helt på temperen igjen. Eller hvor ble han? Flammetrynet, hallo! Hvor er han? Han er der! Ja, du, der! Den retningen! Den retningen! Bak deg! Han er der, den retningen! Herregud, du er ikke... Ja, jeg ser ikke. Du er ganske dårlig å finne retninger, ass. Fuckings cloth, så kanskje det går bedre. Nei! Det her... Gi meg litt tid! Der har vi en bloopers! Nei. Please, Martin. Nå! Okay. Nå! Har vi over en vill reise kommet til Golden Sands og hentet to crates of luxurious cloth og en crate med rom. Martin? Og håper du? Hæ? Tror du hvis det skjer noe gærent hvis jeg liksom bare tar litt av det rommet? Håper dere likte den blooperen dere så i starten av videoen, folkens, for det var faktisk fra nå. Ja, det var faktisk fra nå, eller fra rett nå. Jeg tror ikke Martin kommer til å bli noe skarpskytter. Grappling hook er vanskelig! Det er ikke en grappling hook, det er en parpun! Vi skal til North Star Seapost! Det her er kjørøverliv, ikke James Bond. Nei, hvor er North Star Seapost? Det er veldig nærme, jeg har markert den. North Par Seastost. Ja, hvem... Herregud, når du bare ser på den kjørelinja vår, det er bare 90 grader skjul. Hvilken location er det? Det er bare, men da, kom ned til mappet. Ja, men bruk en retning, så setter jeg båten i riktig kurs. E. East. Herregud, du ser bare... Så, Magnus, da fikk jeg en liten blooper, at jeg ikke kan bruke en harpun. Ja. Eller, jeg kan bruke den, det var veldig vanskelig. Ja. Martin kan ikke bruke harpun. Shhh. Nei. Martin kan ikke bruke harpun. Den veien! Det er en galleon! Åja, den nærmer vi oss ikke. Nei, da slapp av. Hva er det, en menneskegalleon? Ja, det er skeleton-galleon. Ja, de er bare dumme. Det kan vi sikkert prøve å ta den da. Nei, vi må levere klær og... Tenker du på det jeg tenker på? Ja, men liksom når vi har levert. Ja, det kan vi sikkert. Vi må jo prøve. Ja, for det gikk ikke for... Og nå tar du den der sving om rundt Golden Sands. Ja. Ja, okay, det er bra. Prøvde ikke vi oss på en skelettgalleon forrige episode? Visse ting prater vi ikke om, Martin. Det var menneskegalleon, det. Det var folk. Det var off-cam vi prøvde oss på en skelettgalleon, og du ble kidnappet bakpå. Fortell historien til folkene som ser på. Så vi prøvde å ta en skeleton-galleon. Ikke en galleon. Og så, halvveis inn, så står jeg bak på skelett-galleonen. Og skipet går ned, ikke sant? Martin respawner på en annen øy, så er det halvparten andre siden oppe. Og så kommer det en annen båt, da. Og så, hvis ikke de prøver å ta det skrullskipet da, så hører jeg bare de prater om jeg bare sånn lurer på hva den der skrullikken gjør bakpå et skrullgalleon. Og jeg bare står der bak, jeg bare prøver å fighte av skrullet, så jeg så bakpå den galleonen. Og de prøver å ta den ned, og jeg bare står der bare der, hjelp, hjelp! Hello, I am stupid. Hello, I am stuck on skrullet galleon, would you like to have a cup of tea with me? Stuck, faktisk. I am stalk. I am pinne. Du er jo sant, du er jo stalk dum, så. I am. Jeg tullet. Kjærlighetsskudd. Kjærlighetsskudd. Veldig kjærlighet. Du kan ta og styre du, Per. Jeg svingte feil, tror jeg. Jeg satt riktig kurs. Per, du kan svinge. Jeg svingte feil, tror jeg. Jeg svingte alt for mye. Det er liksom definisjonen på Petter.
Det er definisjonen på fetter. Definisjonen på meg også. Nå må du tømme båten, tror jeg. Kanskje? Frykter jeg? Ja, jeg holder på, Per. Slutt om. Tøm fortere. Go. I am in the fart. Yep, yeah, be fart more. Yeah. Det er en intern vits, det var, folkens. Nei, det ligger. Nei, jeg vet ikke. Det er bare sånn der ordspill som går igjen i familien min. Hvor vi er, i stedet for jeg er i farta, så er det I'm in the fart. Hvorfor kommer det så mye vann? Åja, det regner. Ser opp, det kommer milliarder av tonn vann fra himmelen og sånn. Hvorfor er det så mye vann? Hvorfor er det så mye vann i båten? Er det delfinene som pisser opp i båten? Dette er en dømmefri zone. Vi dømmer ikke noen, jeg. Jeg synes bare det er litt merkelig at delfiner står og pisser opp i båten. Og så snur jeg meg, så står det bare delfiner der borten, eller ha, sucker! Stakars, nå mobber du Arne Roger og ditt venner hans. Arne Roger. Selv om de er delfiner, så trenger ikke de å bli mobbet. Hvorfor har alle delfiner, alle, mer eller mindre alle, i alle våre serier så hemma navn? Arne Roger. Martin. Per. Ja, Per er liksom den mest norskeste navn som finnes. Bortsett fra Ola. Båten svinger av seg selv, Per. Ja. Kult. Kjempekult. Inntil båten ikke svinger mer, for vi sitter på et skjær. Kult. Hva? Nå tar skip oss, er det inni det der greiene der? Nei, det er rett frem. Ja, rett frem, ok. Det er det bittelille øya der, men det er tre på. Yes. Åh, det er det! Shit, jeg trodde det bare var noen skjær, jeg. Nei, det er en hel... Martin, skal jeg ha et race? Ja. Skal vi se om du klarer å komme seg først? Nei. Ok, klar. Ferdig. Whee! Jeg håper du blir spist av en haj nå. Det har vært veldig morsomt. Åh, det går veldig tregt. Ha det. Åh, du går veldig fort. Veldig. Herregud, det høres ut som han i 6 døra. Åh, det fitte prøvde funker for meg. Ok, vi bare prater ikke om det som skjedde der, ok? Jeg vant! Nå håper jeg du har parkert den pent. Ja. Pent nok. Jeg gir 30 000 snart, jo. Ei, makke flow. Jo, makke flow, makke flakke, jo, makke... Nei, vi må ikke fucke denne våten, da. Nei, pokker, hva gjør vi da? Skal jeg bare løpe? Løper, 3, 2, 1. Du har ikke tatt... Du har parkert så langt vekk! Putt, gå inn igjen, inn igjen! Inn! Nei, men samme det, vi bare lar de bli våte nå, da. Nei! Oh my god, nå lurer jeg på, nå får vi mindre penger nå. Sånn, et øre. Fuck penger. Nei, vi fikk like mye. Åh, hva er poenget nå? Jeg har ikke poenget, ja. Samme det. Alt er din feil. Takk. Halleluja. Oi. Penger! Peng! Ok, da stikker vi videre til neste øy. Yes. Kompasset vårt er hemma. Ja, har du en quest? Har du en quest? Nei, skulle ikke vite av det skeleton-galleonen da. Ja, hvor er det? Bak. Bak, ok. Bak. Mm-hmm. Bak. Det er bak oss. Ja, ok, ja, det var en lovende lyd. Oi. Herre jemen, hvor mye vann det er bak her, da? Det er nesten båten går ned. Oi. Og så store bølger! Oi. Å, Martin, om vi kommer oss ut av det her? Nei. Ok, begynn å kjøre. Kjør. Ja. Begynn å ro. Takk. Ja, vi må så prøve å ta ned en galleon i en robot. Skal vi prøve det da? Det er ikke noe kanon. Skal det bli episode, folkens?
Simulatorgutta prøver å ta ned Skeleton-gallion med en robot. Ja, det er jo ikke hvordan i julet skal vi gjøre det. Det er ikke mulig. Vi kan kaste granater på sånn. Skeleton-skipet har hørt om små knutter, som knutter inn seg, hvis de vil skyte fyrverkeri på dem fra en liten robot på siden. De kaster kina putter på dem. Vi driver og skyter erter på dem med suger. Til sånn, suckers! Skyter nerfgør. Skyter dem airsoft. Skyter dem sprettert. Skyter kanskje småte hjem på dem sprettert. Å herregud, det er sånn der, hva er det lyd som ser du over? Er det bare Vito som er sånn, hei, hei! Så skjer bare kanskje småstein. Kjører vi riktig retning? Ja, ok. Hvorfor må jeg alltid falle av? Å, ok, jeg kommer på. Hvor idiot er det mulig å være, Per? Veldig idiot, stilligvis. Kan du sjekke kartet om vi kjører riktig retning? Herregud, og de bølgene slår til? Ja. Jeg vet ikke. Man bør sjekke om vi går riktig vei. Jeg vet ikke hvor galionen er engang. Ja, men det var den forrige outposten vi var på. Golden Sands? Ja. Ja, der er det veien. Rett frem nå. Ja, nå kan du styre, jeg gidder ikke mer. Ja, å, det blir kjempegøy. Nå må du fikse. Hva skjedde nå? Fikse bånd. Er det du styrer? Ja, jeg styrer. Ja, ok, du styrer. Jeg fikser bånd. Hva skjedde med båten? Hull. Hvordan? Vet du, pokker! Per, slutt å sparke i båten. Du ser på meg. Blir hull! Funker det i Farming Simulator? Da brukte vi et fucking tre, Martin. Jeg brukte petrol etter det. Ja. Det gikk kjempebra. Gjorde du det? Nei. Det var ironi. Okay. Oi, det er noen som fighter gallionen. Ser du gallionen? Ja, rett frem. What the, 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 nei, det er ingen som fighter gallionen. Var det ikke til skipet? Nei. Det er en, det der er en gallion, tror jeg. To gallioner? Nei, det der er en player-gallion. Ja, da tar vi de også. Da prøver vi oss igjen. De gikk på ikke første episode. På player-gallion? Are you hell in the hood? Ja, samme det. Vi har ikke noe viktig på båten vår. Godt poeng, godt poeng. Det er begrenset hvor dritt det kan gå. Det er begrenset hvor dritt det kan gå, ja. Nå tar du styret, jeg gidder ikke mer. Ok. Blir det gallion på vars? Det gikk ikke første episode, men... Sure. Jeg vet ikke om det går nå heller, men... Men på sikkerhet så bare setter jeg meg i robåten, bare sånn, hvis jeg skal baile. Hvis du skal baile, ja. Yes. Når du skal forlate meg. Ja. Bare være klar, være locked and loaded. Jeg har en reserveplan. Og hva er det der, reserveplanen? Hvis båten begynner å synke, så setter vi oss i robåten og bare ror vekk. Ja, hva skjer med roboten da? Jeg bare blir med ned. Roboten bare, hei da, folkens, jeg blir med ned. Jeg skal bli på ferie. Jeg skal på ferie til Gracabaria. Nei, du må mer til... Åja, de har den veien, ja. Du må mer til... Åja, den veien, ja. Må vi. Hei! Hm? Ingenting. Skal jeg sitte foran? Som den majestetiske grisen jeg er. Se, det er Skeleton-gallion der borte. Martin? Jeg tror ikke det er en Skeleton-gallion. Det er en Skeleton-gallion. Det blir ikke at vi slår en sjanse. To gallioner, da gjør vi det. Det blir gøy. Da må jeg styre, og du må skyte. To gallioner, en, to pjokker. Nei. Jeg bomma igjen. Ja, da. Hva er det på nå? Jeg prøvde å ta noen skatter, jeg bomma. Det er ikke noen skatter foran oss. Nei. Det er to gallioner. Nei, nå er den der menneskegallionen borte. Nei, det var ikke menneskegallion, det var skjeldengallion. Det var bare jeg som var litt småbord din. Ja, ok. Men du, hvis det er gått dårlig og båten må begynne å synke, så tar vi robåten og bare ror til en øy, og så begynner vi å lage en by der. Ja. Lage en by der. Som heter Simulatorlandia. Ja. Bare flytte et... Plenis? ASU. Ja, men så får båten... Ja, nå må du gjøre at jeg er klar, for jeg er innatt dem nå.
Er du klar? Hva er det du gjør, Pun? Ja, det var feil. Hvordan klarer du å bruke feil våpen? Det meg? Jeg vet ikke om det noe unnskyldig, men... Shhh, det er godt poeng. Mer! Jeg er tom for kanon, gud! Mer kapow! Det liker vi. Skal jeg ta en av de der supergranatene dine? Supergranatene? Åh, oh, Crystal Cannonballs? Ja! Da må du treffe! Da må du vente til jeg kommer nærmere. Ikke skit ennå. Nei, jeg tar sånn chain shot greier. Ja, ok. Båten deres brenner. Og gjør den det? Oi, sant. Ja, ok. Åh, oh, ja, åh, oh, incoming! Ah. Ok, gjør det klar. Tryte. Ja, jeg må treffe masken. De chain shots er ikke så veldig effektive. Så jeg ville bare... tatt noe annet. Ja, det tar damage på båten dem, så. Sånn, da tar vi den lilla mystical ballen. Du gjorde ingenting. Vi står innat dem nå. Og jeg mister litt connection her, tror jeg. Oi, sa han. Ja, ok. Jeg mister litt connection. Så, folkens, det var litt så tekniske problemer, og jeg mistet noen connection. Spoiler alert. Skipet sank. Men, vi har fortsatt SS... Robot. Nei, SS... SS... IHI. Ja, bare at roboten er litt damaget, da. Ja. Du har ikke noen planker? Jo. Det tenkte du ikke på. Men jeg vet ikke om det går an å fikse roboten. Nei. Ja, ja. Hvor er du, da? Rett ved deg. Ikke gå vekk, da! Gå tilbake! Nå! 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 Velkommen til SS Mini. Å, ja, halleluja, ok. Nei, det der er SS... Oi! Hvor kan jeg ikke komme opp bord? Ok, hvor skal vi kaptein? Forut. Ok. Jeg må komme meg inn i... Jeg må se om jeg kan komme meg inn i... Inn i... På en robot-chest. Vi har bananer, og planks, og coconuts. Oi, gud. Nam. Ja, jeg trenger også mat, så... Skal bare sette... Sette meg... Du kan ro. Sette meg her, og ro litt. Ja, ta ro du. Hvorfor kan jeg ro? Jeg har rodd nok. Rodd nok? Nei, det var jeg som fikk oss til å overleve. Hva mener du med du fikk oss til å overleve? Vi kunne vært på en øy i et skip. Nå sitter vi i en robot midt ut i jeg holder på å si Hardangervidda. Midt ut i Helgerud. Ja, vi har fortsatt en båt. Det er en god nok seier for meg. Oi! Vi er på en robot, og vi har ingenting. Den er ingen, skal vi ikke. Han bare har hatt det fineste her nå. Da er det god nok. Så folkens, dette blir resten av episoden. Ja, det blir bare oss. Som ror i en robot. To infinity and beyond. Ja, folkens, det var ikke tidens suksess. Men nå har vi gått opp i level i Merchant Alliance og tjent en del penger. Så da tror jeg vi finisher. Kan du ikke se meg opp i rasen? Ok. Ha det bra, folkens! Ha det bra, folkens! Pff, han døde. Revive. Oi, sånn. Jeg mistet knappen. Oi, sånn. Ja, ok. Sorry. Sorry, ok. Ja, ha det, Martin. Tusen takk for at du så på, altså. Alle sammen, gi en like, abonner. Yes, abonner.
Trykk på Bella. Trykk på alt. Trykk på give up-knapp. Ja, det var bare noe jeg fortalte sånn off-cam nå. Ja. Martin vil ha en give up-knapp, for han bakka opp. Ok, folkens. Ha det bra. Ha det bra.